Det er en nydelig mandag i Merida. Uten at det blir for varmt. Det har jo vært en tendens til de siste sommeren at det har blitt alt for varmt. Vi har jo hatt et par varmebølger allerede i år da. Og om noen dager så stiger temperaturen så mye at det kanskje nesten kan nærme seg grensen til en varmebølge. Men jeg håper og tror at det skal gå greit for seg, at det ikke blir alt for varmt. Hvis det blir det, så kan vi jo gjerne ta oss en tur, stikke av gårde litt lengre nord, opp i fjellene kanskje, opp til Galicia i verste fall, vi får se. I dag er det i hvert fall perfekte forhold. Så vi starter med å gå en nok så tidlig tur til byen. For de som ser dette på Facebook eller på YouTube, så kommer det jo langtidsvarsel. Og etter det så kommer det å være i Stavanger. Mens på Twitter så blir det alt for langt til det. Så til alle på Twitter, de får rett og slett søke mer informasjon på Facebook eller YouTube. Dette er der som Rio Albarecas møter Rio Guadiana. Det er en plass vi har vist mange ganger her i der bloggen min. Det er et vakkert sted, rett og slett. Ja, nå nærmer oss Puente Lusitania, som er Meridas store moderne stolthet. Neste bro etter den er jo da den virkelige store stoltheten i Merida, nemlig Romabroen. Og hvorfor ha en riktig, riktig god mandag alle sammen, og håpe på godt vær der du er. Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger får de regn og sol om hverandre i dag. En lett blanding. Maksimumstemperaturen blir 19 grader. Det skal den være i morgen også, men da slipper den i hvert fall regnet. Så akkurat om det er sommerlig, det går det jo an å diskutere. Jeg bør jo helst ha det litt over 20 grader da, hvis det skal være sommerlige temperaturer. Men det er det bare i Spania stort sett det er akkurat nå. Det er ikke for varmt der heller. Det er nedre delen av 30-tallet i innlandet. Ha en riktig, riktig god mandag i Stavanger. Håper på at regnet gir seg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død, død, lov, vekk, død.
I dag skal vi høre Tour de France på NRK-sporten, på mobil, på Playa de Medellin. Det er en badestrand i elven Guadiana, som ligger et lite stykke fra Mérida. Vi skal inn på denne Chiringuitoen som heter Noahs Ark, og der skal vi da sitte og høre på NRK-sporten, og så har de også en TV. Så vi sitter litt langt ifra, men jeg tror det kan bli kjekt allikevel. Det var jo veldig kjekt at Edvald vant i går da. Det var enormt kult. Og hvorfor har en riktig, riktig god lørdag alle sammen?